I 1981 ble Marit Stensrud funnet drept med to kniver i hjertet i Krattskogen rett utenfor Lier. Velkommen til Fornemmelse for hvor. Vi plasserte våre to uavhengige svaksynte Rigmor Stensland og Arnt Jobeck 40 meter ifra drapstedet. Det her tror jeg det er noe. Vil våre to svaksynte klare å løse dette uoppklarte drapet? Jeg tror det er en... Det er en mann. Det er dame, ja. Det var et dårlig bild, men ja, det er dame. 30 år, ja. Ja. Etter et par minutter var det helt tydelig at Rigmor Stensland var på sporet. Her er det noe. Jeg vet ikke om du kjenner det. Kjenner du også det? Åja, ja, ja, men da er det nok bare meg. Ja, jeg tror det var meg. Etter litt fumling var det helt tydelig at Arnt Jobeck også hadde funnet sporet. Nei, Ja. Nå hadde altså begge våre svaksynte, uavhengig av hverandre, funnet drapstedet. Her kjenner jeg det. Jeg ser to sånne... To mordere. Med sånn... De hadde sånn... Slegge. Kniver! Arnt så altså med en gang at Marit var drept med to kniver i hjertet. Så var det spennende om Rigmor ville se det samme. Ja, jeg ser fire skuter, ja. Etter beskrivelse fra våre to svaksynte har politiet laget denne fantomtegningen. Som vi ser her, så er det tydelig to vanlige kjøkkenkniver som morderen har brukt. I tillegg så ser vi denne karakteristiske røde bobledressen. I tillegg til de lyseblå klare øynene og det røde håret. Har du tips, kan du gi det til ditt lokale politikammer. Vi er tilbake neste uke med nye drapsgåter.